Her er masse tunga. Men vi er sånn helt seriøst. Vi er en banan. Ser dere det? God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn er Fredrik, og i dag så er det vinterfest i Steep, og jeg gleder meg kjempemasse. Jeg har kjøpt denne DLC-en til spillet Steep. Vi har faktisk helt utrolig, vi har et bett i meg, et akebrett, eller en slede, eller hva man kaller det. Jeg kaller meg sikkert en slede, som vi skal ta og teste ut i dag. Så jeg står utenfor en liten klipp her nå, utenfor en liten bro her. Vi skal ta og hoppe ned, vi skal ta og dra til vinterfest, vi skal ta og prøve å konkurrere mot andre spillere, så det blir drittøft, vi kjører bare på. Men før vi starter med alt dette her, så vil jeg selvfølgelig ta oss og låse dere opp dette her droppointet her, for det har jo vært supernå som vi kunne ha gjort av noe som vi allerede ser det. Så da skal vi på wingsuten, vi skal bare ta og hoppe rett ned her nå, og så skal vi ta og kjøre fort som fy ned til vinterfest, og jeg er så gira, og jeg er så fryktelig spent på å se på hvordan dette kan gå. Om jeg er flink til å i det hele tatt kjøre med slede, det tviler jeg sterkt på, men jeg gleder meg i alle fall ekstremt masse på å se på hvordan dette kommer til å gå. Så jeg ser ikke så veldig mye spennende her nå, jeg ser bare startstreken, eller startballongen. Eller jeg vet ikke hva man kaller det, startfiguren, whatsoever, I don't honestly don't know. Sånn, tar vi åpne parachuten her, rett ned, og da vet du. Da finner vi akkuratet, eller sleden, og så tar vi og kjører jeg på. Ok, så det er sånn du gjør da. AOG did a strong turn. Legend AG, oi, G-O-L. Ok, det her var jo spennende, det her var jo veldig spennende. Å, fy flate, nei. Det er rett i den der, selvfølgelig. Tror du ikke jeg klarer det her, eller? Det tror jeg ikke, men vi prøver igjen. Nå skal vi i alle fall klare det, det er sånn at det blir super nice. Det ser i alle fall jævlig nice ut. Åh, jeg synes det er så jævlig fett med sånn slede også. Jeg synes det var snorke på også. Kan vi hoppe forresten? Kan vi hoppe? Kan vi bare liksom hoppe liksom? Oi, oi, det er en arme. Det er en arme. Vi kan ikke hoppe denne, da må vi kjøre nedover der. Og der ser jeg finish line. Jeg ser finish line der. Så kjører vi hoppe. Wow! Daven! Tønske bobbelen make you fall, then you are about to fall. Hvis du vil counter the bobble. Ok. Den er revet døden, grei. Ta andre venner, kompis. Der, ja. Da i alle fall når vi finish line veldig snart, eller kanskje det er en checkpoint? Nei, det er finish line. Ah, sweet! Jeg tror ikke vi får noe... Jeg tror ikke vi får noe medalje for det her, altså. Anise Victory, ok, hvor er neste? Den er der. Wave through the infinite fun, og den kan da... Den gjør vi da med snowboard, eller da... Ski, som jeg liker det så godt. Ah, så nice. Reach end by gathering bonus time. Og vi skal ha bonus til. Å, fytti katta. Se her da, nå tar jeg jo triks eller pakka. Vi skal ha... Ok. Bonus-tio, ja, faktisk. Får vi på vei hvis vi får ta triks over der? Får vi det? Det har i hvert fall vært super nice. For da kan vi gjøre triksen her. Å, så nice. Nei, rett i det der. Jævla skiltfull. Å, fy bra det. Nå må du... Kompis, jeg kan ikke. Nå må du opp innan. Opp innan. Du kan ikke, seriøst, du kan ikke... Bare skli den over. Kom igjen nå. Kom igjen, 6. 5, 4, åh, det var nærme, det var så utrolig nærme. Der, 2, og nå vet du, nå er vi på han. Åh, det der går ikke, det der går ikke, det går ikke, det går ikke, det er vi toppe. Åh, vi går alt fort frem også, men det gjør vi, men det her var jo super artig, det var super nice, men dæven, hvor fort det går også, det er ikke måte på heller. Og så selvfølgelig det der CS-palmen der. Ok, men denne greien, vi prøver på nytt igjen. Vi skal i alle fall klare det her, det er fast bestemt på. Vi må bare ikke ta det så veldig, veldig fort som vi i alle fall har gjort det. Ja, 10 vet du. Det er en artig sak, ikke sant? Sånn. Der, vi tar og gjør det enkelt mulig, eller... Skal vi gjøre det enkelt mulig? Prøver ikke å dra så veldig fort som jeg drar nå. Drar vi over her. Tar vi bare et super nice triks. Ikke krasj igjen der bamsene, eller hodene, eller whatsoever hva det her inne er. Der, ja. Far vi for fort nå, eller går det bra? Far vi for fort? Litt usikker. Nei da, det her går fint. Det her går dritnice. Der, ja. Det her går så bra. Og så tar vi hoppet. Ah! Nice, finished. Herlig. Da tar vi går til neste. Dette vinterfest, det er jo super morsomt. Jeg digger det, det er jo dritartig. Human Pekino, ready to bounce like never before. Score on Human Pekino. Ok, nice. Det var sleden nå.
Vinterfest, ja. Fy flate, det var skikkelig bra. Tror jeg hadde oktoberfest. Oi, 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 det var bare hamping her nå. Det var bare sånn. Breaks, breaks. Jeg må bare holde igjen. Jeg kommer ikke nedover henger, vet du. Move the slab. Ja. Det var det, ja. Bremser vi nå, eller? Hvordan skal vi klare det her? Jeg skjønner ikke. Hvordan skal vi klare det her? Cross the final to win, ok. Det er jeg sikker på. Men det her, vi er jo som en spagetti, vet du. Det er bare det her over og under og frem og tilbake og hele pakka. Au, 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 au. Men vi kommer oss sånn gjennom. Helt utrolig. Helt utrolig. Ja, det er det sykeste jeg har vært med på oss. Dette er det sykeste jeg har vært med på. Så spennende. Vi er en banan! Vi er en banan! Sjekke kostymen da, vi er selvsagt en banan! Freestyle score on Yeti's tongue. Og sushi! Her er masse tunga. Men vi er en seriøs, vi er sånn helt seriøs, vi er en banan! Ser dere det? Få med sushi! Så nice! Nei, denne oppdateringen her, den digger jeg, ass. Den var super nice. Jeg var jo helt elendig på å klare å treffe den tingen her da, men det er sushi, og vi har tunga. Vet du hva jeg skal si, jeg? Halla, din banan. Skikkelig rar skjellsøy, for å si det sånn. Din banan. Din jævla banan. Wow, sushiland. Jeg elsker, her vil jeg dra egentlig til sushiland. Og nå, vet du, nå kommer big jumpet. Nå kommer big jumpet. Good timing. Ja, det kan diskuteres. Det kan diskuteres da, det var good timing eller ikke. Ok, neste, det er boss. Ok, Sumotori Sensei, feel like a wrecking ball, reach the end before the dragon. Cause you're no match for me. That's right. Your face, my board, all kinds of mess. And don't let this stupid suit fool you, cause I'm fast, like a mongoose. Ok, kom igjen boss, kjør på, gi meg en utfordring, kompis. Gi meg en utfordring. Really fast. Now we duel. Backstreet Brawler style. Jeg er klar. Jeg er klar, der har vi the big boy. Time to face the master. Oh! Den der svake. Ok, vi må ta på nytt igjen. Vi må ta på nytt igjen, sorry. Vi må ta på nytt igjen. Beklager, kompis. Beklager. Vi må bare... De stiller seg opp med en gang rett for meg, jo. Ok, vi prøver på nytt igjen. Det kan ikke være så jævlig vanskelig det her, da. Hallo, master. What's up, bro? What's up? Skal vi se. Det er jo et sykt smooth. Og de programmerer det jo så det skal rett for meg, da. De gjør jo da, de programmerer det sånn at det skal være rett foran meg. Jeg er sikker man kommer til å gjøre det, ass. Åh, akkurat, det her var så akkurat, det her var super akkurat. Hvordan går det an til å være helt sjef i det her? Egentlig. Jeg har ikke en sjans i det at. Kom igjen, boss, let's go. Jeg har i alle fall utfordret deg til det her nå. Nei, der da, du vil ikke svinge til venstre. Nå må du svinge nedover. Nei, da er jeg på nytt igjen. Når han ikke vil svinge, da må jeg bare ta og gjøre på nytt igjen. Sånn, der. Altså, jeg tenker at greia her og båten vi kan ta og liksom... Hva skal jeg si? Båten vi kan liksom ta han her igjen og liksom klar å vinne mot den. Det er å rett og slett å ikke følge etter den, men... Lag på en måte en sånn unik bane på det. Og ikke bare, for at du kjører retten her nå, så prøver du å kjøre retten her nå, i en linje. Skal vi kjøre nå? Så kommer du å sette opp en eller annen stolpe. Kjøre siden, der ser dere. Og så kommer de liksom, åh, det er så idrende, det er så vanskelig, det er jo så mange rundt meg også. Ok, men hvis du tar det i hvert fall, skal vi kjøre nå, nå skal jeg prøve ut min teori her nå. Og så prøver jeg å la litt sånn svinga, som jeg har gjort nå. Prøver å få at dette liksom er litt realistisk. Siden det er jo selvfølgelig så utrolig realistisk. Skjer nå, så lager jeg masse svinger. Og da går det så utrolig mye bedre. Merker du det? I stedet for å kjøre rett ned. For jeg er sikker på at de programmerer dem her opp sånn at det er...
Men så kjører retten her nå. De skal gjøre sånn at det ikke er mulighet for meg å kjøre retten her. Det er jeg sikker på. For nå i alle fall. Nå ser det ut som at jeg tar igjen denne bossen her. Hvis jeg ikke kommer opp den der da. For nå ser det ut som jeg ikke rekker den i hele tatt. Men jeg kan prøve. Jeg gir meg ikke. Jeg gir meg ikke. Han kjenner nok dessverre før, ja. Det er ikke lenge før, eller vet du, det er ikke lenge før. Har jeg ikke krasjet på den ene der, så er jeg nok klart å ta den igjen. Prøv en siste gang, for nå ble jeg så ekstremt konkurransestilt, men nå har jeg, tror jeg i alle fall, jeg har funnet på en måte veien for å klare å slå han her, eller min måte på å klare å slå han her. Der, ja, det der skulle ikke skjedd. Nå får han det store forsvaret. Men jeg kan ta den igjen, som sagt. Det var ikke over det enda, så jeg må bare datt der. Det er ikke over innan, kompis. Nei. Åh, herregud, jeg trodde det var noe. Det gjør jeg ikke. Eller jeg krasjet, eller hva enn man kaller det. Men det skal jeg ikke. Jeg skal da følge etter han her. Han er farlig nærme dere stolpene nå, så han er farlig nærme. Det er liksom ikke bare å kjøre etter han, for han er farlig nærme stolpene. Kan jeg muligens ta han her nå? Så er det å speede opp sånn skikkelig her nå. Så jeg programmerer sånn at, at du ikke kan ta det rett foran seg. Eller form ut til siden. Åh, fytti kellen! Det her går fort. Der ja, jeg gainer den da. Åh, fy flate. Åh, fytti katta. Nei, jeg har ikke tid til å gjøre det her. Kom deg opp! Jeg har ikke tid! Jeg har ikke tid til det her. Flytt deg! Der ja! Nå! Kom igjen nå! Yes! Jeg hørte! Jeg slo den! Nydelig! Jeg vant faktisk den her også. Det er nice, ass. Det er grise nice. Det er fett. Men i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du ikke, så ta gjerne og legge igjen en tommel opp, så gjerne legge igjen en kommentar, og ta gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Ta også legge meg til på Snapchat, ta gjerne å følge meg på Instagram og Facebook. Link finner du i beskrivelsen, så ta gjerne og gjør det. Ellers, så får du ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra!